Hei, og velkommen til min kanal. Jeg heter Arkimags, jeg arkeolog, og i dag tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om det å studere arkeologi. Før vi setter i gang, så er det bare et par ting jeg vil si. Det første er jo at dette er fullstendig basert på mine erfaringer som arkeologistudent, så jeg har ikke noe fasitsvar på hvordan det er å studere arkeologi, men jeg håper å kunne gi det minste en liten innsikt da, i hvordan det kan være, og kanskje komme med noen mulig brukbare tips. Og skal også sies, jeg underviser ikke i arkeologi profesjonelt. Hvis det er noe jeg sier som på en måte er en rake motsetning av noe dere eventuelt hører fra en foreleser, så hør på foreleserne deres. All ære til dem, de gjør en så viktig jobb. Så hvis man har lyst til å studere arkeologi i Norge, det er jo her jeg har studert arkeologi også, så det er det eneste jeg kan si så mye om. Men hvis man da vil studere arkeologi i Norge, så er det fire steder man kan gjøre det. Du har Universitetet i Tromsø, også kalt UiT, og så har du Norges Teknisk Naturvitenskapelige Universitet, bedre kjent som NTNU i Trondheim, så har man Universitetet i Bergen, UiB, og så Universitetet i Oslo, som er UiO. Og ved alle disse institusjonene, eller universitetene, så er arkeologi delt opp i to grader. Du har en bachelorgrad, som varer i 3 år, og så har du en mastergrad som varer i 2 år. Og hvis man har lyst til å studere arkeologi, så er det bachelorgraden man starter med. Det er utgangspunktet. Og så kan man gå videre til en master hvis man har lyst. En master er ikke obligatorisk, men det kan være veldig handy og er egentlig også ganske nødvendig hvis man har lyst til å stige i rekkene etter hvert som man jobber, for eksempel for å bli feltleder, eller man har lyst til å kanskje ta en doktorgrad, PhD. Jeg har både en bachelor og mastergrad i arkeologi, begge fra Universitetet i Oslo. Så alle mine erfaringer er også basert på at det var der jeg tok utdannelsen min, så akkurat hvordan det er å studere ved de andre universitetene, det kan jeg ikke så mye om. Men jeg håper i hvert fall en litt sånn generell, om ikke innsikt, så i hvert fall følelse av hvordan det kan være å studere arkeologi. Jeg visste relativt tidlig at jeg hadde lyst til å studere arkeologi, jeg fant ut av det da jeg var sånn 14-15 kanskje. Men likevel så gikk jeg litt inn for å ikke sette meg så veldig inn i fagfeltet, fordi jeg var litt redd for at hjernen min skulle lage et eller annet form for romantisk fantasiluftslott og hva arkeologi er. Så da ville jeg heller vente og se hvordan det var da jeg begynte på universitetet. Og jeg ble omtrent bare positivt overrasket. Jeg syntes det var kjempegøy. Jeg husker en av de første forelesningene vi hadde det første semesteret jeg gikk på arkeologi, i da dette første emnet vi hadde om arkeologi. Det er også en fin ting å vite, på universitetsnivå så heter det ikke fag, det heter emner. I denne forelesningen så husker jeg at vi lærte om menneskets utvikling helt fra de tidligste menneskeartene nede i Afrika for millioner av år siden. Og jeg fikk omtrent helt hakeslepp. Fordi, ja, jeg kan jo huske at vi på barneskolen lærte at mennesker er utviklet fra tidligere arter, og at mennesker og aper har samme stamfedre langt, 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 langt tilbake i tid. Men jeg hadde aldri fått en så grundig innføring i akkurat hvordan vi har utviklet oss, og hvor mange arter det er snakk om, før vi da endte opp som vi er i dag med Homo sapiens sapiens. Hvis dere har lyst til å vite mer om det, så har jeg lenka til en ganske god video om det oppi her. Så der begynte mitt arkeologieventyr. Siden den gang så har jeg egentlig bare falt pladask for dette fagfeltet, og jeg er fremdeles håpløs forelsket. Jeg elsker det, som kanskje også dere skjønner siden jeg laget den YouTube-kanalen. Men ja, en ting som kan være greit å vite om arkeologistudiet, hvis det er noe man har lyst til å ta, eller allerede har begynt å ta, det er at arkeologi, det er et veldig teksttungt studie. Rett og slett fordi du på snaue 3 år skal settes inn i veldig store deler av menneskets, hele menneskets historie, og også da på en detaljnivå i flere tilfeller. Så ja, 3 år er ikke så veldig lang tid da, for å si det sånn. Det er mye å lese, ja, det er intenst, og man lærer vanvittig mye. Så vidt meg bekjent, dessverre, så er det ikke så mange av disse bøkene og artiklene som er mulig å få tak i, for eksempel i lydversjon. Det er litt dumt. Men forhåpentligvis så utvikler det seg snart da.
Det er ikke alle arkeologistudier. Igjen, jeg vet ikke helt hvordan det er i Bergen, Tromsø og Trondheim, men det er ikke alle som er like praktisk rettet. Og i hvert fall i Oslo så har det ikke vært så veldig praktisk rettet, men jeg vet at det kommer inn mer og mer nå. Men jeg tok saken litt i egne hender, og de valgfagene jeg hadde mulighet til hvor det gikk opp, så valgte jeg rett og slett noen praktiske emner som fantes. De var ikke praktiske sånn at vi liksom gikk ut og gravde. Det var ikke før på masternivå, da vi hadde faktisk feltkurs. Men jeg tok to emner som handlet om teknologi. Det ene var steinalderteknologi, og det andre var jernalderteknologi. Og jeg synes de var så morsomme fordi du faktisk interagerte med materialet, med disse artefaktene, med objektene. Akkurat nå så vet jeg at dette er en kjempestor utfordring på grunn av pandemien, men når det eventuelt lar seg gjøre igjen, så er det emner jeg anbefaler på det sterkste. Jeg synes hvertfall det var kjempegøy, fordi for eksempel i steinalderkurset så tok vi og lærte om hvordan man skal studere flint, hva de forskjellige delene på et flintavslag heter, hvordan man kan tolke hva det er, hvordan man tegner steinavslag, hvordan man kan sette sammen igjen en flintkjerne som har blitt knakket av. Og i jernalderemnet så var vi, i hvert fall da jeg tok det, så var vi også nede i museumsmagasinet og så på gamle jernalderbrosjer og kar. Og vi fikk også da muligheten til å være med på et frivillig kurs, hvor vi lærte å rett og slett lage støpeformer til noe som kalles treflika spenner, som er en veldig sånn klassisk form for spennende, sannsynligvis brukt opp i kragen fra jernalderen her i Norden. Først så lagde vi da en modell av selve brosjen vi hadde, fikk da replikker av en treflika spenne, og så støpte vi det i voks, var det vel, og så måtte det ligge og tørke en stund, og så skulle vi da lage en støpeform. Jeg vet ikke om det er helt riktig ord jeg bruker nå. Dere får bare korrigere meg hvis det er feil. Så skulle jeg da lage en støpeform i faktisk leire. Og da, fordi jeg er så nerd som jeg er, så meldte jeg meg frivillig for å blande denne leira med det den skulle blandes med for å få den konsistensen som vi trengte for å lage de støpeformene. Så her er et bilde av en veldig lykkelig 21 år gammel Mags som tramper sammen hestemøkk. Og strå og sand eller hva det var. Det var da det som skulle ligge rundt. Det var ikke selve leira. Jeg husker feil. Jeg skal også si at arkeologi er til en viss grad også ganske teoritungt. Det er mye å sette seg inn i, mange historiske perioder, mange forskjellige prosesser som har gått internt i fagfeltet. Også i forbindelse med at det er mye å lære og mye å lese, så er det en ting jeg synes var veldig, veldig gøy med da særlig arkeologistudiet, som virket som det var litt annerledes enn andre studier utifra folk jeg kjente. Pensumet vårt var i relativt liten grad fagbokbasert. Det var egentlig i størst grad kompendiebasert. Og et kompendie, det kan for eksempel se sånn her ut. Det er rett og slett en samling med masse forskjellige artikler som er blitt satt sammen som en del av pensum. Og grunnen til at jeg synes det var gøy, er fordi at dette er forskningsartikler. Dette er artikler som er skrevet av arkeologiske forskere og blitt utgitt i fagfellevurderte tidsskrift, som da er relevant for de emnene vi går. Og grunnen til at det er så kult, synes jeg, er at du sitter ikke bare og lærer om fagfeltet ditt fra en lærebok, men du blir faktisk introdusert for selve faget gjennom forskningen som blir gjort. Så det vil si at når man eventuelt da er ferdig med å studere, og man kanskje da vil gå videre med forskning, så er ikke det å lese forskningsartikler noe nytt. Det er ikke noe nytt å skulle referere til artikler og forskjellige bøker. Man er ganske vant med det, og det synes jeg er veldig gøy. Og det henger også veldig tett sammen med en av de aller, aller, aller mest verdifulle tingene jeg lærte på arkeologi. I tillegg til da kunnskapen om selve arkeologien. Kildehenvisning og kildekritikk. Kildehenvisning vil da si at du rett og slett lærer å oppgi hvor den informasjonen du snakker om kommer fra. Og kildekritikk handler om at du faktisk klarer å se om denne kilden er troverdig eller ei. La oss for eksempel ta Wikipedia som eksempel. Det er ikke nødvendigvis sånn at det som står på Wikipedia ikke stemmer, men greia er at hvem som helst kan omtrent når som helst gå inn og endre det som står på Wikipedia. Og derfor er det ikke en trygg kilde, fordi du vet aldri om det du da har lest
faktisk kommer til å stå der, og hvem det er skrevet av, og om de egentlig har nok ekspertise til å kunne skrive det. Dette med kildekritikk og kildehenvisning, det ble vi kjørt på, og det er jeg så glad for nå i ettertid, og det er jo særlig relevant nå i verden de siste årene, at man rett og slett forholder seg litt kritisk til ting som blir sagt, og ikke bare at man skal være kritisk sånn negativ, men at man passer på å finne ut av, ok, dette var interessant. Hvor har denne personen dette fra? Hvor kommer det fra? Men en ting som også preget studieløpet mitt veldig, det var rett og slett å utnytte de mulighetene vi fikk. Det var vel i løpet av første året jeg gikk arkeologi, så var det en av foreleserne våre som sendte ut en sånn fellesmail til alle studentene, hvor han tipsa oss om et mulig praktikantkurs med det som kalles community-based archaeology i Australia. Og så tenkte jeg, det så litt spennende ut. Så jeg tok kontakt med studieadministrasjonen og hørte, hei, dette ser gøy ut. Er dette noe jeg kan gjøre i forbindelse med studiet? Kan jeg kanskje få studiepoeng for det? Eller hvordan fungerer det? Hvordan kan vi få det til? Og så gikk det ganske lang tid før jeg hørte noe. Og jeg, 19 år og utålmodig som jeg var, ble ganske irritert, for det tok så lang tid. Men når jeg endelig da fikk svar, så viste det seg at det hadde tatt så lang tid fordi dette hadde kommet opp i flere møter, og studieadministrasjonen og foreleserne hadde rett og slett gått inn for å sjekke, og det viste at jeg kunne få studiepoeng for det. Det gikk an. Og ikke bare det, jeg fikk også støtte fra Lånekassa, som gjorde at første semester av mitt andre år på økologi, så dro jeg til Vest-Australia, og var der i over en måned, og hadde masse gøye erfaringer, og lærte så mye som jeg ellers ikke ville gjort i Norge, i et sånn ganske praktisk rettet praktikantkurs, hvor vi ikke bare drev med utgravning, men vi drev med kulturarv og kulturminnevernsforskning nærmest, i samarbeid med lokale aborigine-grupper. Prosjektlederen for dette kurset, han stilte seg tilgjengelig til disse miljøene, og sa at vi gjør dette for dere gratis. Hva trenger dere? Hva kan vi gjøre for dere? Og det var en kjempe verdifull opplevelse for meg. For det har seg slik at det finnes grums i arkeologien. Det finnes grums i arkeologien fremdeles. Det er like greit å bare være klar over. Og særlig når det kommer til behandling av forskjellige urbefolkninger, har ikke arkeologi alltid en sånn veldig god track record, heller ikke i dag. Akkurat når det gjelder spesialiteter, eller hva man kan fordype seg i, så kommer dette veldig an på universitetet du går på. På universitetet i Oslo, da jeg gikk der, så var det tre veier som var vanligst å gå. Det var steinalder, så var det det man kaller historisk arkeologi, som kort forklart er jernalder til og med middelalder. Og så har du også det som kalles klassisk arkeologi, som er mye gresk og romersk fokusert arkeologi. Det var ikke en veldig dekkende beskrivelse av klassisk arkeologi, så beklager klassisk arkeologi som ser på. Men jeg skal også lage videoer etter hvert om alle disse fasene og tingene man kan spesialisere seg i hvis man vil. Men jeg vet også at det er andre steder hvor man kan fordype seg i andre ting. Jeg har venner som har dratt til Stockholm for å fordype seg i det som kalles osteologi, det vil si bein, rett og slett. Bli beinekspert, bli osteoarkeologer, som det kalles. Så kommer det litt an på hva man har lyst til. Og det er helt lov på begynnelsen av studiet å ikke helt vite hva det er du vil, hva du vil ende opp med. Da jeg begynte på arkeologi, var jeg overbevist om at var det noe jeg ikke skulle bli, så var det vikingtidsarkeolog. Fordi det hadde vært gjort før. Det var gammelt nytt. Ja, gud, hva vet du? Jeg har spesialisert meg innenfor vikingtid. Så der kan du se. Ting endrer seg. Jeg anbefaler også, hvis man har mulighet til det, å søke feltarbeid om sommeren. Det er alltid verdt å sjekke om det er noen forelesere på universitetet der dere går som har noen utgravninger i utlandet, for eksempel. Jeg har flere bekjente som har vært på utgravninger i Hellas og utgravninger i Slovakia var det et år. Det er ikke sikkert man får noe, og det er ikke sikkert alle har mulighet heller. Men hvis dere får noe, om det så bare er en uke, så er ikke det kult bare fordi det ser bra ut på CV'en, men fordi man da får faktisk opplevd hvordan det er å være i felt. Dere har noen mer spesifikke spørsmål rundt spesialiteter og hva man kan fordype seg i og sånn, vite litt mer detaljert rundt akkurat hvordan jeg studerte. Jeg var ikke verdens beste student, bare det som jeg har sagt, men det gikk noe greit til slutt. Eller om det er noe dere lurer på, noe annet som dere gjerne skulle sette noen videoer om. Jeg vil gjerne høre fra dere. Still gjerne spørsmål i kommentarfeltet hvis det er noe annet dere lurer på, og hvis det ikke er komfortabel med å legge en kommentar, ta gjerne og sleng meg en melding på Instagram. Da heter jeg Arkeomex der også. Tusen takk for at dere så på. Ta og klikk gjerne på abonner-knappen og lik videoen hvis dere synes at videoen var artig. Og så ses vi her neste gang. Ha det godt!
teknisk vitenskapelige som kun var